Hei, og velkommen tilbake til kanalen. I helga så for vi på Stjørdal Motorshow. Jeg tenkte jeg skulle ta oss og legge ved en del bilder og videoer ifra motorshowet. Så får dere se hva dere syns. Bare se på dette. Production.
denne gang. Håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, så gjerne abonner på kanalen, for det kommer mer. Og husk å droppe noen kommentarer og likes. Snakkes neste video.